Jan Erik Wold, du overlege ved BUP Levanger. Ja. Ja. Hvorfor har det seg slik at bare en tredjedel av ungdom som har behov for hjelp blir henvist og får den hjelpen de har, trenger? Ja, det et morsomt spørsmål. Jeg tror at det skyldes at en god del av de barna som har engstelige og syke foreldre, de vil ikke utsette barna sine for behandling, synes det skummelt. Så tror jeg ofte det manglende kunnskap, og så det en manglende oppdagelsesevne på skolene. Jeg tror ikke skolehelsetjenesten fungerer helt for å plukke opp de barna. Hva skal da skolehelsetjenesten se etter? Hva skal man lære? Jeg tenker at lærerne må se etter barn som ikke klarer å fungere sosialt. De må se etter barn som ikke tør å si noe i klassen. Ja, de må titte etter barn som ikke tør å spise matpakka på skolen. De må lete etter barn som ikke har gym. Og alle de vanlige tingene. På Levanger videregående så har jeg hatt sånn at behandlingseffekt for disse angsttilstandene, det å gå og spise matpakka i kantina, hvor det ukjente mennesker rundt. Kan ikke du si litt om det? Hva gjør en avdelingsoverlege med mange doktorgrader ute på en videregående skole? Han lærer masse om hvordan barnekulturen og jeg trives enormt med å sitte og ta imot barn direkte. Før jeg var reisende hit, så hadde jeg en dag på Inderøy videregående skole, og synes jeg gjorde gangs doktorarbeid. Og det ikke så verst. Det ikke alltid en føler det på sykehus. For dette et prosjekt dere har gående på å bedre skolehelsetjenesten. Hvordan fungerer skolehelsetjenesten i dag på å fange opp gutter i forhold til jenter, for eksempel? Det jo et av problemene, ikke sant? Gutter har litt andre lidelser enn jenter, og gutter vanskeligere for å snakke om det. Kanskje må en ikke være så stillesittende med gutter. Kanskje må en gå en tur, kanskje må en ta med seg gutter på fysiske ting. Når vi på sengeposten hos meg trener engstelige gutter, så putter vi på dem pulsklokken. De merker ikke om det hjertebank, de merker ikke at det svetter, de klarer ikke å si det, men vi kan se det på klokka. Og det ganske artig, for da kan du ta det med på det de redd for, og så kan du instruere dem og hjelpe dem til å bli mindre redd. Så det går an. Ja. For da forstår jeg det slik at gutter har vanskeligheter for å innrømme at de har vansker. Det flaut for gutter, ikke sant? Og det mange ting som vanskelig for gutter. Så det at de kan snakke med andre gutter, det også all right. Fordi vi må ikke lage hele dette her til et damekollektiv, det tror jeg ikke. Dere har et annet lavterskelprosjekt også, som går på barn som blir sendt til avrusning, eller akuttavrusning. Kunne du sagt litt om det? Hva slags erfaringer dere har hatt der? Ja, det har også lært meg mye om hva barn tenker når de ruser seg. Det sånn at vi vurderer alle barn som kommer inn på sykehuset i Levanger, altså barneavdelingen, og som blir avruset om natten. Det ene at det mange ulike måter å ruse seg på nå. Det ikke bare alkohol lenger, men det stoffer, det Kina-import, det alt mulig rart. Og det betyr at den medisinske biten i avrusning må gjøres ordentlig. Vi skal ikke sende disse barna hjem. Vi skal skjønne at bevisstløse barn har et medisinsk problem. Det skal de behandles for, og etter min mening skal de også bli tittet på av barnepsykiatrien. Vitsen med det å se, omsorgsbiten rundt dem ok, og det noe med dem vi kan gjøre ganske fort? Og så det den andre tingen som vi lærer da, som jeg har lært mye. Hvorfor drikker de seg bevisstløse? Og jeg trodde det var masse grunder, men det alle sier at jeg vil kjenne hvordan det å være ordentlig ruset. Jeg vil ha noe å fortelle om. Og det tenker jeg en av de litt skumle delene av norsk rusopplæring. Jeg setter det i forbindelse med senere bruk av heroin og tenker at den rusopplæringen at du skal bli bevisstløs, tar du med deg den måten å tenke på når du begynner med tunge stoffer, sånn som heroin, så forstår jeg hvorfor det blir så mange overdosedødsfall i Norge, tenker jeg. Om det sånn eller ikke, det vet jeg ikke, men det en mulighet. Hjertelig takk skal du ha.